Det er Jan Kåre Kristensen her igjen fra Smøla Oslo. Har lyst til å ta opp litt angående Moses. Og den del trekk med Moses. Og poenget at, med Moses, det var at han så frem imot lønnen mot disse ventene fremme. For vi hører en forkynnelse i dag at hvis vi følger Bibelens prinsipper og går Guds vei og gjør alle de riktige tingene, så skal Gud velsignes i dette livet her på en sånn en mektig måte, og det skal bli så veldige greier. Ja, det tror jeg også at det skjer. Men for mange så er det motsatt. Å holde frem Bibelen, holde frem Guds ord, så man regner med at faktisk at en hadde klart seg nesten bedre som hedning enn som kristen. Det er lettere å leve i mørket når denne verden ligger i mørket, enn det vandrer lyset på mange måter. Jeg vil bare fra mine bibelkommentarer ta litt fra mine bibelkommentarer, Hebreerbrevet. Kan begynne fra vers 11-23, Hebreerbrevet. I tro var det foreldre Moses gjemte gutten i 3 måneder, da han var født, altså Moses, for de så at det var et velskapt barn. De lot seg ikke skremme av kongens ordre. Satans mektigste våpen er å forbli frykt. Da man også har tro som tør å stå opp imot Satans mektige renkespill. Det hadde Moses familie da de står. De lot seg ikke skremme av kongens ordre. 2. Mosebok 2.2. Kvinnen ble med barn og fikk en sønn. Hun syntes det var en vakker gutt. Hun gjemte ham i 3 måneder. Hebreerbrevet 11.24. I tro nektet Moses da han ble stor å være sønn av far og datter. Da Moses måtte velge hvem han skulle ha sin identitet hos, valgte han slavefolket fremfor herskerfolket. Han så noe mer i slavene enn han så hos de styrende da han visste hvem Gud hadde utvalgt av de 2 folkeslagene. Vers 25. Han ville heller lide vondt sammen med Guds folk enn leve en kort tid i syndige nytelser. Veldig ofte er kjødet og verdens vei den enkleste for det naturlige mennesket. Guds vei har en tendens til å gå gjennom ild og vann, også bokstavlig talt. Det lider ondt, har vi spesielle løfter på i Guds ord, at det er Herren med på en spesiell måte. 2. Tim 2.12. Holder vi ut, skal vi også herske med ham. Fornekter vi, skal han fornekte oss. Vers 26. Men han holdt Kristi vanære for en større rikdom enn skatten i Egypt. Han så nemlig frem til lønnen som ventet ham. Hva vi går igjennom her er selvfølgelig veldig tøft og vanskelig når det står på. Vi er mennesker, med følelser og alt annet som vi er utstyrt med fra naturens side. Men oppimot lønnen som venter er og forblir alle ting av vanskeligheter, ingenting å regne. Jeg oppgav en lovende fotballkarriere for å gå på bibelskole og tjene Herren, men hva har jeg fått igjen? Her tiden ikke minst hva jeg vil få igjen når vi er fremme og hjemme. Det blir mangedobbelt, helt sikkert, hvis jeg tror inntil døden, inntil enden. Rombrevet 8.18. Men jeg mener at det vi må lide her i tiden, sa apostelen Paulus, er ikke for noe regnet mot den herlighet som en gang skal åpenbares og bli vår. Vers 27. Hebreerbrevet 11. I tro forlot han Egypten ute frykte for kongens vrede. Det var som om han så den usynlige, og derfor holdt han ut. Å ha noe foran seg, og ikke være ulydig mot kall, oppgave, gjerning og tjeneste som Gud har gitt den. Og lagt ned i ens indre vesen er en avgjørende stor betydning, men kallet følger ansvar og dyktiggjøring fra Guds side. Apostelen 23.19. Derfor, kong Agripa, har jeg ikke vært ulydig mot det himmelske syn. Så apostelen Paulus, han, var ikke ulydig.
Og det står videre her om Moses, skal bare stoppe her, om, for mine bibelkommentarer. Men det som gjorde Moses annerledes, det var at han så frem mot lønnen, mot det som Gud hadde der fremme. Og vi har hørt den forkynnelsen at hvis vi bare tror Gud, så ordner seg alt i livet. Og faktisk i noen tilfeller så er det sånt. At å ta inn ting, for eksempel disse som går på evangeliesenteret. De har levd et liv i fornedrelse. De har levd et liv langt nede på rangstigen. De har levd det kummerlig. Og drukket morgen, middag, kveld, 7 dager i uka, og ruset seg, jeg har jo holdt på. Og som regel så er det slåsskamper, det er intriger, det er masse. Brutte forhold, brutte relasjoner, og så videre, og så videre, og så videre. Så får de møte Herren, og så gjenoppretter han, og gjør ting gode igjen. Det er klart for slike mennesker, så er man kristendommen også en redning. Og de lever et bedre liv. Men for Moses, han gikk man i Egyptens saler. Han var tiltenkt mye mulighet at han skulle være ved en kommende farao. Han hadde kanskje hele datidens rike, Egypterrike, foran seg. Men han valgte heller å se bort ifra dette, selv om han gjorde det på en litt dum måte med å drepe denne så stygge mot disse henne slaven og så videre, så han havnet opp i klammeri, så var det det at han så den urettferdigheten, og det grep hans hjerte, og han gikk for langt, og drepte den egypteren, og gjemte han etterpå, så det ble avslørt, og han stakk ut i ørkenen, og levde der i 40 år. Men Bibelen sier at han gjorde dette enig tro, fordi at han heller ville lide rundt sammen Guds folk, for han så frem til lønnen, og hva Gud hadde sagt. Og i Guds rike, det er et evighetsrike, og Satans rike, det er bare midlertidig. Så det er dette her at vi må tenke på, vi som er troende, at det er noe som er viktigere enn å få lønn her er det på denne jorda, til synen at den er godt på denne jorda, det er at vi må omvende oss, søke Gud på nytt igjen, og gå Guds vei. Og jeg tror man for mange enn det, så vil jeg oppleve det at de kunne på en måte hatt det bedre nesten som ikke-troende enn som troende. Asaf sier i Salme 73 at om hvordan han så på de ubudelige, de som ikke trodde på Gud, at det gikk dem bra. Familien fungerte, og barna ble velsignet, og de ble velsignet, men han måtte bære på byrder som, og så videre, Asaf. Men så gikk han inn i Guds helligdom, så han deres endelikt, at de som tilsynelatende hadde gått i denne verden, men ikke hadde Gud, ikke hadde Jesus, ikke hadde tatt sin tilflukt til Herren, gikk det dårlig med. Det er det vi må også beregne og legge om vår liv. Hva som er rett utenfor Guds ord. Og vi skal stå innenfor med Kristi domstol med vår liv, og da vil vi bli prøvd om vi har bygd vår liv med 3 høy halm, eller med gull og sølv eller edelstener. Har vi gjort det utifra edle motiver, gode hensikter, og har fått nåde til å leve etter Guds ord, eller har vi ikke det? Moses, han fikk nåde, på tross av sine, hva skal jeg si, også, han hadde man, gjorde en del feil i livet han også, han drepte en, han slo på klippen, og Gud sa at han skulle tale til klippen. Men han var trofast, og han vente seg, søkte Gud på nytt igjen, og så frem imot lønnen. Så kjære medvandrer, Jesu venn, troende, ha fokuset på hva som ligger foran deg. Det er da lønnen vil åpenbare oss. Ikke her på jorda først og fremst.